Ok, da er det på tide med noen oppgaver fra boka. Leksa var side 69 og 70. Og på oppgave 2.1 står det bestemme en formel og finne funksjonen til funksjonsverdien etter 2, 4 og 6 for funksjonene som. Og det her er oppgave 2.1a. Jeg skriver ikke oppgaven, jeg skriver bare løsningen. En funksjon der den ganger et tall med 4 og legger til 5. Ja, tallet er jo x. Så 4 skal ganges med x, og så skal vi plusse til 5. På b står det legger 2 til et tall og ganger svaret med 3. X pluss 2. Men da må vi ha parentes rundt, for svaret, det vil si når du regner ut det her, det må stå inn i parentesen. Så skulle det ganges med 3, når vi fant ut hva det der ble. På C trekker 4 fra et tall og deler svaret på 2. Tallet minus 4, svaret av det, delt på 2. Og på det, ganger et tall med seg selv, det blir jo x gang x. Vi kan jo skrive det som x i andre. Og det vi nå skal gjøre, det er å putte inn de her verdiene for x som står i oppgaven, og det var 2, 4 og 6. Så hvis vi tar 4 ganger 2 pluss 5, så får vi 4 ganger 2 blir 8 pluss 5 blir 13. 4 ganger 4 pluss 5. Ja, det blir 16 pluss 5 som blir 21. 4 ganger 6 pluss 5. Det blir 24 pluss 5 som blir 29. Og neste funksjon, da får vi 2 pluss 2. Det blir 4 ganger 3. Ja. Og det blir 12. 4 pluss 2 blir 6 ganger 3. Og det blir 18. På den siste, 6 pluss 2, det blir 8 ganger 3. 24. Den neste så er det x minus 4. 2 minus 4, det blir minus 2. Det skal da deles på 2. Og da er det sånn at minus delt på pluss, det står jo egentlig en pluss foran her. Og 2 delt på 2, det blir 1. Det blir minus 1 til svar her. Så har vi 4 minus 4, det blir 0 delt på 2. 0 delt på 2 stykker, det blir jo ingenting. Og så til slutt 6 minus 4, det blir 2 delt på 2, og det blir 1. Så er det x ganger x til slutt, 2 ganger 2, det blir 4. 4 ganger 4 blir 16, og 6 ganger 6 blir 36. Det var da oppgave 2.1. Så er det oppgave 2.2, og der står det beskriv funksjonene med ord. A, f av x er lik, vent litt grann, sånn, ja. 5x minus 10. Det den gjør, det er at den ganger et tall
Og med et tall her så mener vi jo alltid x. Ganger et tall med 5. Og trekker fra 10. På b. Der står det f av x er like x delt på 3. Den er jo grei, den deler et tall på 3. C. F av x er like minus x pluss 3. Det går an å snu på den, og så kan man jo sette opp som 3 minus x, men vi skal la den stå sånn som den står. Denne funksjonen gjør det at den gjør et tall negativt. Det vil si at den skifter fortegn. På tallet. Men så hvis det er pluss, så blir det minus, og hvis det er minus, så blir det pluss. Skifter fortegn på tallet, og det var oppgave 2-1. Så er det oppgave 2-3. Her er det jo noen folk som driver og påstår ting, som kan vise det her. Vi ser det her da. Jeg vet ikke hvor tydelig det blir på en video, men han første karen, han sier at ja, vi skal jo lese oppgaven først. F av x er en funksjon som har funksjonsverdi 4 når x er lik 2 og 9 når x er lik 3. Finn funksjonsuttrykk. Og han første karen her, han har funnet ut at f av x er lik 5x minus 6. Vi kan jo sjekke. Når x er lik 2, så får vi 5 ganger 2, det blir 10, minus 6, det blir 4, så det var rett. Når x er lik 3, så får vi 3 ganger 5, som er 15, minus 6, som blir 9. Så han har rett. Så sier hun jenta her da, det er f av x er lik x i andre. Kan sjekke om det stemmer. 2 ganger 2 blir 4, det er riktig. 3 ganger 3 blir 9, det er også riktig. Så begge de her to har funnet funksjoner som stemmer med det som står her. Og neste jenta sier, det er umulig å si når vi bare har to funksjonsverdier. Jeg kan vel være litt enig i henne, men de her to hadde jo rett, så vi har i hvert fall funnet to funksjoner som stemmer, altså to regneregler som stemmer. Så han med merken som står med sidetallet på seg, og han sier at f av x er lik 2x og f av x er lik 3x. Ja, kanskje han har misforstått oppgaven, fordi han tror at den første er en funksjon, og den andre er en annen funksjon. Det som er oppgaven her, det er å finne en funksjon som stemmer for begge to. Altså et regneuttrykk som stemmer for begge to. Og det har de her to klart. Og hun, tredje jenta, hun har vel egentlig mest rett. Så både A og B har rett. Men hun som er nummer C der, hun har vel mest rett. A og B har rett. Men C har kanskje mest rett. Her. Det var da oppgave 2-3. Så kan vi se på oppgave 2-4. Den er på neste side. Der står det to tabeller.
Tabellene nedenfor viser variabler og funksjonsverdier for noen tall. Beskriv funksjonen med ord. Jeg kan skrive av det, så står det 24a. Så står det x, f av x. Så står det at... Ja, jeg holder på å skrive av en verditabell i oppgave 2.4. Når x er 2, så er y 7. Når x er 3, så er y 12. Når x er 4, så er y 17. Sammantrent ser det her ut. Så er det da å prøve å finne en funksjon som stemmer med alle de her tre. Ja, hva er det som skjer med y? X øker jo med 1 hver gang. Da øker y med 5 hver gang. Så vi må ha 5 ganger x. Men 5 ganger x stemmer jo ikke, fordi 5 ganger 2 blir 10. Så vi må trekke fra 3 når vi har ganger med 5. Så det her er funksjonen. F av x er lik 5x minus 3. B. Da står det 0, 2 og 4. Og her åpner med 2 hver gang, som du ser. Så er det 5, 9 og 13. Og her også så er det snakk om å finne et mønster. Ser du et mønster her? Når den øker med 2 fra 0 til 2, så øker den med 4. Når x øker med 2 igjen fra 2 til 4, så øker den også med 4. Så dette må ha noe med 4x å gjøre. Men 4x kan ikke være, det er ikke nok, fordi 4 ganger 0 blir jo 0. Da må vi legge til 5 for å få riktig her. Skal vi se om det stemmer. 4 ganger 2 blir 8. Pluss 5, nei, det stemmer ikke. Så, men problemet er jo at jeg tenkte at vi hoppet med 1. Men vi hopper ikke med 1, vi hopper med 2. Så for hver gang x øker med 1, så øker y med 2, eller f av x med 2. Så det er 2x der, pluss 5. 2 ganger 0 pluss 5, det blir 5. 2 ganger 4 pluss 5, det blir 9. 2 ganger 2 ganger 2 blir 4. 2 ganger 4 blir 8, pluss 5 blir 13. Så det er riktig. F av x er lik 2x pluss 5. Denne typen oppgave tror jeg vi skal se litt nærmere på når vi jobber med, kan vi si, selve teorien bak de her funksjonene. Hvordan vi skal gjøre om en verditabell til en funksjon. Men akkurat i dag, så litt tidsnød, så jobber vi bare med oppgaven. 2.5. Grafene til funksjonen nedenfor, grafene nedenfor viser to funksjoner. Bruk noen av punktene på grafen til å finne funksjonen. Beskriv funksjonen med ord, eller formel. Vi skulle jo bruke ord her i den forrige, og det her blir det gang tallet med 5 og legg til 3 på den. Her er det gang tallet med 2 og legg til 5. Det er vel egentlig svaret der. Nå her har vi da en graf i et koordinatsystem, og ut av det så kan vi lese verdiene. Hvis vi bruker de merkene som står der på grafen, så går det an å se at det her kan gjøres om til egentlig samme typen oppgave som den over her. Hvis du ser her, så ser du at
Når x er noe, så er y lik noe akkurat der de merker med. Så vi skal skrive om, kan du si, denne grafen til en verditabell som er likedan som de som vi ser over her. Så på a, så ser vi at når x er lik minus 1, så er y lik 0, eller f av x lik 0. Når x er lik 1, så er y lik 2. Når x er lik 3, så er y lik 3. Ok, du ser at vi hopper opp med 2 hver gang. Den øker med 2 hver gang. Krøllete skrevet da. Den øker med 2 hver gang. Og hva skjer da med den her nede? Jo, den øker også med 2. Så da skal vi ikke gange x med noe, fordi x, hver gang x øker, så øker også y. Så vi får bare x. Men hvis vi hadde hatt bare x her, så hadde vi fått minus 1 på den første. Så vi må legge til 1. X pluss 1 blir svaret. Så denne funksjonen, det den gjør, det er legg 1 til tallet. Det er liksom hele greia. Så f av x er lik x pluss 1. Det var den funksjonen der. Kan vi da se på B. Gjør akkurat det samme. Vi skriver om grafen til en liten verditabell. X og f av x. Og så når x er lik 0, så er y lik... Ja, det er litt vanskelig å se. Så... vanskelig å se på grunn av flere ting. Jeg vil si at den er 60 eller 65. Når x er lik 0, så er y lik, la oss si, 65. Og når x er lik 5, så er y lik ...130, kanskje. Når x er lik 10, skal fortsette på samme vis, så blir det 195, og det ser greit ut. Så vi ser at hver gang den her øker med 5, så øker den her med 60. Og det vil jo si at den øker med 65 delt på 5 hver gang x øker med 1. Hang du med på det? Altså hver gang x-en øker med 1, så øker y-en med 65 delt på 5. Og 65 delt på 5, det blir 13. Så vi har 13x. Men som du ser, så starter den på 65. Styggere enn man kanskje skulle tro. Den kan jo ikke være 13x, for allerede når x er 0, så er den 65. Så vi kunne jo ha sagt 13x
pluss 65. Jeg tror det skulle kunne gå greit. Så den starter, eller den funksjonen da, den ganger et tall med 13 og legger til 65. Håper at øyemålet mitt slo til der. Ikke helt sikker. 2,6. Tabellen nedenfor viser noen x-verdier og tilhørende funksjonsverdier. Finn funksjonsuttrykket. Den har en b-del, og man skal også tegne den. Men vi kan se først på de to her. Bare legg merke til metoden jeg bruker for å finne ut av det her. Altså, minus 1. 1. Og så 3. Og minus 3. Ja. Vi er jo på minussida, så her øker det med 3 først. Øker med 3. Men hvis vi går fra minus 1 til 3, så øker det med 4. Det som skjer her nede, det er at når den der øker med 3, så avtar den med 3. Og når den øker med 4, så avtar den også med 4. Så når med 1, hvis du henger med på tankegang, når tallet øker med 1 eller 3 eller 4, så avtar funksjonen med det samme med 1. Man skriver vanligvis det sånn her, minus x. Y-en blir, når x-en går oppover, så går y-en nedover. Sant? Men ja, holder det. Ja, vi ser jo at hver gang den her er minus 4, og da blir den der til pluss 4. Når den der er minus 1, så går den der over til pluss 1. Når den der er pluss 3, så går den over til minus 3. Så det der er funksjonsuttrykket. Så det vi vet at den gjør, det er, vi kan jo skrive funksjonsuttrykket, f av x er lik minus x, minus 1 gang x. Ja, vi trenger vel ikke å skrive noe mer enn det, jeg tror det holder. Så er vi på b. Der har vi en litt annen sak, der er det noen brøker som ut og går. X og f av x. Vi har en fjerdedel. Da blir den 4. En halv, så blir den 2. 1, så blir den 1. Og 2, så blir den en halv. Den er kanskje litt stygg hvis du ikke er vant med lurendreieri i sånne oppgaver, og det regner med at du ikke er. Her, du må kunne en del brøk for å skjønne det her. Så det som skjer, det er at den
her som står der oppe, den blir bare til nevneren i brøk. Så det den her gjør, det er å ta en og dele på det tallet som står der oppe. Tall tar en og deler på et tall, eller deler på tallet. Så det, vi kan skrive det sånn her, en del på x. Og hvis du ikke er vant til brøkregning, så er det her temmelig vanskelige saker, fordi det er noe som kalles for bruddenbrøk. En del på en fjerdedel er lik 4. Men hvis du kan litt brøkregning, så kan jeg vise hvorfor det er sånn. En del på en fjerdedel, og så kan en hel, den kan gjøres om til en endel. Del på en fjerdedel. Når du deler brøker på hverandre som ser sånn ut, så skal du alltid snu brøk nummer 2 på hodet. Og så skal du gange. Så du får en endel gange 4 endeler. Og det er jo 4 delt på 1 som er lik 4. Det kan man vise på de andre også. Sant? En del på en halv er lik en. Jeg håper bare overledde der. Jeg kan jo godt ta det med. Del på en halv sånn er lik en endel gange 2 endeler, som er lik 2 endeler, som er lik 2. Og en del på en, det trenger vi ikke å tenke på. Og til slutt så får vi da, her får vi en del på en, det er jo lik en, det er jo ferdig med det. Mens den siste, en del på 2 er lik en halv. Det viser at det sier det riktig. Så vi får at f av x er lik 1 x. Og det vi skal gjøre til slutt er å tegne de der grafene i et koordinatsystem. Det er da, kan vi si, oppgave C. Og det kan vi si C neste side. Håper du klarer å henge med her. Hvis ikke, så er det jo bare å spole tilbake og se hvordan det blir gjort. Så vi bruker da de funksjonsverdiene som er tatt med i, eller ja, de verdiene som er tatt med i verditabellene for å tegne de to grafene. For at du skal slippe å sitte og se at jeg tegner koordinatsystem, så skal jeg starte videoen på nytt igjen når jeg er ferdig å tegne koordinatsystemet og klar til å plassere punktene i det. Ok, da er vi klar igjen. Det er jo to koordinatsystemer her som ser ganske annerledes ut enn du kanskje er vant til. På den første funksjonen, som var f av x er lik minus x, så var det sånn at da x var lik minus 4, så var y lik 4. Så med det her systemet mitt, så ja, det blir mer nøyaktig hvis du hadde brukt, hvis du bruker rutenett, så det er egentlig det du helst bør gjøre. Der har vi da, vi sier minus 4,4, og så når x var minus 1, så var det pluss 1. Der cirka. Og når x var 3, så er y lik minus 3. Så skal vi tegne linjer gjennom det her. Så
Stemte ikke så aller verst. Det blir ikke noe særlig nøyaktig, men det begynner greit nok. Grafen, sier du det. Så sånn ser den ut. Så på den andre så var f av x lik 1 delt på x. Og vi startet med en fjerdedel. Når x var lik en fjerdedel, det her er x-verdien. Det kan se litt rotet ut, men det er helt rett. En fjerdedel, en halv, altså to fjerdedeler, tre fjerdedeler, en, og så videre. Så her hopper vi oppover med en fjerdedel, og det samme gjelder opp langs y-aksen. Så når... Ja, vi må forlenge det her. Det der... 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Der oppe er 4. Og her, 2, og en halv, 3 er det. Sånn. Ok. Når x var lik en fjerdedel, så er y lik 4. Der cirka. Der har vi en fjerdedel 4. Så når x var lik en halv, så var y lik 2. Da har vi kommet helt ned. Jeg tror vi skal prøve å sikte oss inn. Er det rett? Ja, så passer det. Når x er lik en halv, så er y lik 2. Så var det 1, 1. Det er sånn cirka. Og når x er lik 2, så er y lik en halv. Og egentlig bør man tegne inn mange flere punkter enn de her for å få laget en ordentlig graf. For de her er en graf som bue. Og dere kommer bort i en del av dem, men nå til å begynne med så er det stort sett rette linjer dere styrer med. Det er vanskelig å få det her helt rett. Det beste egentlig er at du snur boka og så prøver å lage en bue så godt du kan. Men ja, noe sånt som det her. Altså, den vil jo bue stadig mindre etter hvert som vi går bortover her. Og så vil den også ende opp, kan du si, i dobbelt så langt borte som borte i punkt 4. Altså, så er den like en fjerde. Den her siste typen graf her, den kalles en omvendt proporsjonal funksjon eller graf, men vi skal ikke komme noe særlig mer inn på det nå til å begynne med. Jeg har full forståelse for det hvis du fikk problem med den siste grafen her. Det gjelder for så vidt også. Men det var den da oppgave 2.6. Da vi går opp, over på oppgave 2.7. På samme side, side 70. Hvilket funksjonsuttrykk, setninger og grafer hører sammen? Ja, vi kan jo... Ja, vi kan sette opp her. A. Det er f av x. Er lik minus 2x. Så kan vi sjekke med beskrivelsene her, med det som står skrevet mor, og der står det funksjonen trekker det dobbelte av tallet fra 4. Nei, det er ikke riktig. Nummer 2,
funksjonen ganger tallet med minus 2. Det er riktig. Så det er ganger tallet med minus 2. Så er det de her grafene her nede. Og det er den første grafen som er riktig her, fordi det som skjer i den grafen, det er at når x er lik 0, så er y lik 0. Og den går igjennom origo, altså 0,0. Når x er lik 1, så er y lik minus 2, og så videre. Og det er funksjonen. Funksjonen er graf i. Romertallet. Så går vi på B. Der står det f av x er lik 4x, nei 4 pluss 2x. Og da har vi jo bare 1 og 3 igjen. Funksjonen trekker det dobbelte av tallet fra 4. Nei, det gjør den ikke, så da må det være nummer 3. Funksjonen ganger tallet med 2 og legger til 4. Ja, det er riktig, selv om det står omvendt, kan du si. Ganger tallet med 2 og legger til 4. Så hvilken graf er det? Jo, det er graf nummer trippel i. Er riktig. Du må kanskje tegne eller lage den verditabell for å se det. Jeg kan se det direkte. Og grunnen til at jeg kan se det, det er at jeg kan noen ting med grafer og funksjoner som du skal lære etter hvert. Men akkurat nå så kommer jeg ikke inn på det. Og det kommer av at denne boka her, den har det med å gjøre det sånn at den tror at du kan, den skal lære deg før du begynner å lære deg det. Så det er en sånn merkelig form for opplæring som foregår her. Og da er det jo bare en mulighet på den der graf C, f av x er lik 4 minus 2x. Og det må jo være 1 trekker det dobbelte av tallet fra. Og den riktige den riktige grafen må det da være graf 2. Jeg kan bare si at jeg tror nok du fant ut av sammenhengen mellom funksjonsuttrykket som du ser her og ordene, men at det var vanskelig for å tro at du med en gang så hvilken av de grafene som var riktig. Og det kommer av at de enda ikke har lært dere de tingene, eller det er de tingene som er nødvendige for å gjenkjenne grafene. Så enkelt som for eksempel jeg gjør. Fordi jeg allerede vet hva de har tenkt å lære dere. Men ja, det var nå de oppgavene som hørte til grafer og funksjoner i begynnelsen av kapitlet med maksimum 9, side 69 og 70. Jeg håper du klarte å henge med. Hvis ikke, gå tilbake og se.
Jeg ikke sikker på at alt er like klart, fordi en del av det her det er jo ikke forklart i boka. Det blir liksom nytt hver gang det dukker opp, så det er nok en, jeg vet ikke, jeg synes det er nok så ubehagelig måte å presentere lærestoff på og sette sammen oppgaver på, som de bruker i denne boka. Men jeg er jo ikke så sikker på at du som elev er helt enig i det, men det er mitt syn. Uansett, takk for oppmerksomheten. Håper du får til det du skal.